Mulla. Langt å rampe. Håkon begynner. Ja, så vilt. Hadde vel egentlig ikke tenkt å rødde her, så skal vi hive på torsken og hive på søndag. Håkon alle. Game on! Ja, det greit. Åttifem. Nei, 68. Åtte igjen.
60. Fortian. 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 Kostar som en öl. Nej, hur så snyggt då. Det är i alla fall bättre. Nej, det är inte. 26. Hör du nästa filmer som lappnar så är det musik. Det är bara pip. We're spanking nu. Ta 62. Ja, vänta. Vi får kasta lite Monica-kast, 133. God sal på mitt trippen i. 55. 57. Ja. Ikke støtt, men det hender. Jeg har hatt det hender, det er jo veldig godt. Ja. 47. Ja. 116. Amen. Amen. Och nu. Nej, men trippen 19. 20 säkert show, 20 show. Det är ju bestämt det här i hyra. Kom vi till hyra runda. Och till hyra. 89. 73, 73, tops. 3 biler. Håkon Mynda, legg nummer 3. Game on. Ja. For det var for a while. 123. Good dog. Well, check the shot at all. Oh. It was something like... Pretty good. Pretty good. Vi åkte. Sexti. 152. Ha. Så går man jævlig vegar nå. Klippet 70% bull tenkte. 77, da har du hatt 75 nå, vet du. Ja. Så 77. Brain, yes, da også.
75. Nei! Nei, 24. 108. Fire. Rune, går det 10? Går det 10? Går det 10? Rune begynner å legge nummer 4. Game on! Få opp at smitten. Ja, det dårlig. 22? Ja. Nå, men. 121. Fyrtiofem. Bra, 180. Alltså, brinner. Så fick du placerat. Tre. Ja. 45. Ja. Nei, du et 26. Jeg tror ikke du sikkert skoen på den skjermen, så du kan vise at hvor ditt du har vært. Skal vi på tårnene der? Ja. Og så... Det skjer jo den siste, 85. Nei, det 76 pluss 21. Åh, 90... 92. Ja, vel. 81, 81. Igjen. 93. Nå, nei, jeg er oppgå. Mm. 53. Herregud. 25. Ja. 40. Håkon, begynn da. Legg nummer 5. Game on. 14. 26. 26. Nei, men også... 22? 22, ja. Se ikke om 30. 30. Kom an, der skal vi da.
en til deg ut. 180? 180. Du må slutte å bli så mye kluss i papperen. Men 2 kluss, 3 kluss. Så det blir 5. Det er ondt alt sammen til ut. Begynn å sette bare streker i stedet. Hundre. Nei, følger vi ikke. Bidder i. 150. Opp. Hemter seg 57. 53 er det du da? Ja, det er ganske gjort. Ja. 59 da. 59. Du tar spesielt den. 93! Ah, 75. Fint. Nesten er det lurer igjen. Ja. Nei, 38. 16 for et match. Hei, Bill. Ta fra meg. Ta fra meg. Ta fra meg. Ta fra meg. Takk for publikum. Takk for dommer. Takk for dommer, ja. Ja, jeg sa. Det var veldig bra, jeg sa. Hei, Bill. Hei, Bill. 64,93. Ja.